Johannes 6 Borgers Grattenberg. Diskvalifisert på grunn av svømming på mage med vending fra rygg til bryst. Og vi har også en praktisk opplysning. Vi har litt problemer med internettbrukeren her. Hvis man bruker internettet her i badet, så er det kun til live timing. Prøv å respektere det. Sverre Øverland, OI Masters, er først ute her på Jon Magnus Nordal Lambertseter. 10 til Daniel Nesbø, Kjettbanen, Steinar, Johannes Lillesager, 2, Kai Arne Mykkelhus, Bærum 3, Erlend Alstad, OI 4, Jarl Rune Fønske, Lørenskog Ellingen 5, og Morten Bang Skibane 6. Heia Sverre! Bane 5 her, Sverre Øverland fra Oslo Masters. Oslo i Masters. Ser vi at Jon Magnus Nordal fra Lambertseter holder følge nesten med mastersvømmerne her fra OI. Kom igjen, Sverre! Kom igjen, Sverre! Så er det nettopp Jon Magnus Nordal som har størst kapasitet i avslutningen her. Lambertseter gutten vinner hit her på 25. It's okay. Woo! Så det var et fint personlig Magnus. I don't think we should yell. I think